Hallo alle sammen, og velkommen til en helt ny video på min kanal. 2020 er kommet, godt nyttår, og vi er klar for å lage en ny video. Det første du skal gjøre er å åpne Google Chrome, eller nettleseren din, der du pleier å åpne YouTube på. Så da gjør dere det. Når dere går inn her, er meningen at dere skal finne musikk til montasjen din. Og derfor tar jeg og søker på en Fortnite-montasj-youtuber som jeg liker å se på. Så bare scroller gjennom her, ser gjennom videoene. Og ser gjennom og se, for eksempel denne videoen her. Og så hører jeg, det var en bra sang. Jeg vil bruke den sangen. Og da går jeg ned, trykker på den her, der det står sang. Og hvis det ikke er noe her, da må du finne der, gå ned her og finne ut. Hva heter denne sangen han bruker? Han bruker den her. Da tar dere og scroller ned. Der dere liker video på PC, altså. Der dere liker videoen. Går dere bort, der står del, og så kopierer dere linken. Så går dere inn på et, jeg skal linke alle programmene nede i beskrivelsen. Men da går dere inn på noe som heter YouTube ytmp3.cc. Jeg vet ikke hva det er, men jeg fant bare dette her. Venstre trykker dere, og lim inn. Så trykker dere på convert, og downloader dere dine sangen her. Jeg har gjort det allerede. Og så åpner dere noe sånn at jeg visste dere bruker hitfilm. Jeg bruker hitfilm fordi det er basically det programmet jeg skal bruke, vise dere i, eller bruke. Så jeg linker den i beskrivelsen også. Går dere inn på hitfilm, klikk på new, copy disse settings der. Ja, dere sikkert kopier den. Trykker dere OK, så kommer dere inn på her. Det ser sikkert litt annerledes ut for dere, men det er basically likt uansett. Du trykker på import, går til nedlast, fordi du må finne musikken. Ok, her er musikken, og hvis dere skal lage Fortnite-montasj, anbefaler jeg dere å gå inn på YouTube igjen, så klart. Og søk på Fortnite sin... Hva skriver? Cinematic Pack. Og så går dere til en sånn at Apollo N1K3 går ned. Trykker dere på dinna, og går dere ned i beskrivelsen. Trykker dere på den, der står download link, ultimate pack. Bare går inn på den. Så har dere veldig masse sånne cinematics å bruke. Så for eksempel, vi har all clips her, som all cinematic packs fra season 1 til 4. Basically, da er det right-klikker dere, og trykker der det står last ned. Dere får en fil som dette her. Der, dere ser pilen min. Fil som sitter her. Jeg går inn her, trykker inn her. Så finner jeg cinematic jeg har lyst på, for eksempel din nå. Og det som skjer er at hvis jeg skal finne igjen, hvis jeg skal gå inn her, for eksempel, gå inn import, så går jeg inn på videoer her, så kanskje jeg finner den filen, akkurat den filen, fordi at det er en zip-fil. Så derfor må du ta og dra den over til videofilen din, eller der du har alle, der du har den zip-filen. Sånn at det blir sånn ut sånn her, der dere ser pilen min. Fordi da går det an å gå inn på import. Trykk på videoen. Og folderen dere har, og finne den. Og legge den inn. Da jeg skal importe mine, det jeg har lyst til å bruke. Og jeg vet hva som jeg har lyst til å bruke. Og lite tips. For å ta og huke av highlightet, eller... For jeg er sånn at dere ikke trenger å ta inn en omgang igjen. Så går dere inn på import. Kontroll klikker også på den. På den cinematicen dere har lyst til å bruke. Trykker dere på den.
Og så blir det sånn blå fyrkant rundt. Det betyr at dere har slaktet den. Trykker jeg på den har lyst, den har lyst, den har lyst, den har lyst. Så det er basically alle. Da importerer jeg. Sånn, nå har jeg importert dette her. Nå er det bare Fortnite clips. Nå ser dere at jeg har fått inn alt jeg skal bruke i videoen. Eller som jeg skal vise dere i denne videoen her. Andre dere må gjøre, når dere har gjort alt dette her, jeg trykker på New. A Composite Shot. Og der står Duration. Bare, der står 30, bare dobbeltklipp på den. Skriv 00. Da har ikke dere noe Duration på akkurat nå, men vi skal på. Så derfor dobbeltklikker dere her. Dobbeltklikker dere her, og skriver... Bare skriv et tall. Fri. Dere ser her på timelineen her. Den er 90 minutter lang eller noe sånt, en time eller noe sånt lang. Og vet hvorfor jeg har det? Fordi uansett hvor lang den timelineen her er, så kan jeg korte den ned. Så hvis jeg lager en for eksempel, hadde tatt på 5 sekunder. Og skulle lage, hadde laget en bra montage. Så skal jeg adde mer. Da kan jeg adde mer, fordi jeg får lite plass på timelineen. Derfor, bare ta så langt dere, hvor masse dere vil. Så bare korte dere ned når dere er ferdig å lage videoen. Og nå skal vi ta inn sangen vår. Og det jeg liker å gjøre, er å right-klikke der det står option, trykker show waveform. Da ser jeg litt sånn waveform. Går det henne, for eksempel, her er drop. For her er drop, fordi dere ser at det er høyere her oppe enn her borte. Og første jeg skal ta inn er cinematicens. Vi tar inn den. Sånn, og så bare, må jeg bare se igjennom. Og den her er litt slow ned, så derfor tar jeg og speed den litt opp. Og som jeg gjorde, right click, speed duration. Da for eksempel 20. Og så ser dere at det blir svart her, hvis jeg legger til en til fil nå. Så da ser dere at det blir svart her. Og det skal dere få vekk. Så bruk komma og minus helt på seg, men komma og punktum. For komma, da går dere bak en frame. Og punktum, da går dere fram. Så jeg går fram. Når jeg er bak en klipp, og så ser dere at det kommer fram klippet. Men her går det vekk. Det er svart. Kommer fram. Svart. Kommer fram. Ikke ta her, men ta det når det kommer fram. Hit C, for det er deres default key. Det er den slice-toolen som... Eller slice-toolen som kutter klippet. Du kan gå inn her også, og trykke på den her. På siden her, dere ser. Altså bare klipper dere. Jeg kan vise dere. Dere trykker her, og så klipper dere der. Og nå ser dere at det er åpning her. Bare dra klippet bortover her. Og sånn. Så ser dere at den er litt liten, den der scale der. Og så ser dere at det er svart rundt her, eller rutete rundt her. Men det kommer til å bli svart hvis dere aksepterer den i... aksepterer noe sånn. Så jeg skal vise dere hvordan dere er lett. Fordi hvis dere er sånn her, det blir en feil. Trykk på shift, og dra. Da blir det sånn. Nå vil det se ut sånn her. Og så vil jeg speede opp din også, så tror jeg. Skal se hvordan det ser ut. Jeg vil speede opp. Da må dere klippe akkurat sånn som dere gjorde med forrige klipp. Ok, jeg vil legge til den her nå. Og sånn gjør dere egentlig basic med alle klipsa dere skal ha i introen. Jeg vil at klippet skal stoppe her. Derfor klipper jeg der. Og så legger jeg til denne her.
det vil se ut sånn her, egentlig. Men jeg skal justere litt mer på det, men sånn her ser det ut akkurat nå. Ok. Nei, det var ikke det jeg skulle. Eller, hun skal lagre. Lagre jeg med en gang, eller med en gang dere har gjort noe, fri. Hvis jeg hit finnes crash og sånt, så har dere i hvert fall filer. Så at for å lagre, trykker dere Ctrl og S. Da kommer jeg inn på en sånn liten, der dere kan velge mappe, og så skriver dere hva mappe filer skal hete, og så lagrer dere. Ok, nå skjønte jeg noe. Jeg må behøre musikken. Her skal stoppe. Fordi da skal dinna komme inn. Hvis dere hører her. Jeg hører sikkert. Derfor må jeg ha sånn. Da må jeg trimme alle og så se hvordan det blir. Keep on now. Og for å gjøre det litt sånn sick. Det vi skal gjøre nå er å legge til tekst. Så jeg er på siste cinematicen. Eller siste cinematicen. Trykker det så new layer. Trykker tekst. Så skriver jeg inn for eksempel hva sangen heter. Den heter Broken. Trykker jeg på den pilen her oppe for å hitte den inn i midten der. Kutter jeg den her sånn at den ikke vises på andre cinematicene. Samme her på slutten av cinematicen. Og så vil det se litt ut sånn som dette her. People now. Jeg håper ikke denne videoen ble veldig tullete. Håper dere lærte noe. Fordi nå var det introen. Det var ikke helt sånn sick intro jeg hadde laget, men det er sånn. For eksempel, for deg som ikke kan. Jeg har betalt greier, eller ikke vet noe mer. Jeg glemte å fortelle dere i sted, når dere er inne på her, på YouTube. Søker dere på, jeg vet ikke hvilken pack jeg bruker, men jeg bruker. Jeg søkte på i hvert fall på hitfilm. Espress. Preset. Jeg vet ikke hva eneste jeg brukte jeg i hvert fall. Jeg vet ikke hva jeg brukte. Men da får dere opp egentlig. Bare følg videoen så finner dere ut av det. Men da får dere opp sånn rotation. Uplink for eksempel og nok sånn. Jeg klarer ikke å si ord en gang. Så nydelig. Ja, her. Det her. Dere får opp det. Dere får lage sånne der ting. Sånn smoothie mellom klips og sånt. Men det tenker jeg ikke på introen, så. Ja. Jeg håper dere forstod noe. Og jeg håper dere likte denne videoen, så subscribe hvis dere likte denne videoen. Og så ses vi i en annen tutorial video, kanskje. We wanna ball and get lost.